Jesus, du förtjänar allt. Så kallas, tack Jesus.
I oppgave i dag å lede møtet hos Ann Irene. Derfor står jeg her. Det var litt forvirring. Vi begynte klokka 6, men det var veldig mange som kom 7. Sånn er det. Men det vi begynte med et spesielt her i 5-6-tida, hvor det var en sånn nærhet at folk torde nesten ikke å puste. Det var nesten ikke lyd her. Så kom lovsangen, og nærværet her enda. Solfrid skal preke. Hun trenger bare litt tid til. Det er veldig godt å kjenne Guds nærvær. Jeg har en bibel som jeg skriver mye i. Så første siden ser sånn ut. Av og til så ser jeg over det som står der. Og jeg har skrevet her noe som jeg vil si. Nøkkelen til vekkelse er å ikke ha noen nøkkel. For da søker vi Gud. Kanskje det er sånn nå at nøkkelen til et godt møte er ikke å ha noen nøkkel. Da søker vi Gud. Og da kommer han. Hvor mange ganger har vi ikke vært samlet og trodd at dette ble et kjedelig møte? Så har Gud kommet og bare overrumplet oss. Jeg har opplevd at selvfølgelig her i Ballangen. Når jeg skulle be for noen, jeg var jo så tøff, så glemte jeg meg av, og så datt jeg rull. Gud møtte meg. Ja. Jeg er ganske tøff. Jeg skal liksom ikke skrike når folk ser, men jeg har opplevd at han har møtt meg, at jeg ikke klarer å holde tårene tilbake. Jeg møtte han i latter. Jeg har møtt han og vært stille. Det er ingen nøkkel til hvordan du skal møte Gud.
Men det er nøkkel, det er Jesus Kristus, den hellige ånd. Så jeg tror vi skal bare være i Guds nærhet litt til, og uten musikk, kanskje. Og be. Takk, Herre Jesus. Takk, Herre Jesus, for at du har ikke noen nøkkel eller noen skreven oppgave eller noen skreven mal. Når vi legger bort alle malene våre, og alle tankene om hvordan vi skal gjøre det, og alle ideene, da kommer du. Sånn som hun sa, og dama, som vi opplevde her en gang, at nå har jeg gitt opp. Jeg får ikke noen helbredelse, jeg har gitt opp. Da kom du. Når jeg sa det at jeg vet ikke hvordan jeg skal bli frelst, Jesus, men du vet jeg vil. Da kom du. Takk er deg, Jesus, for der er du. I mitt liv, i vårt liv. Du kjenner oss og setter, Jesus, hver enkelt. Hjelp oss, Herre, til å si, jeg gir opp. Jeg legger ned alt mitt. Jesus, vi gjør det nå. I alt det vi står i alt det vi kjenner på, Jesus. Vi legger bort alt, så vi selv kan prestere. Så sier vi sammen, jeg legger bort alt, så jeg selv kan prestere. Jesus, ta over. Det er faktisk en nøkkel der. Og den nøkkelen passer til alle hjertene. Han passer til alle situasjoner. Takk er deg, Jesus. Takk for du skal helbrede folk i kveld. Takk for du gjør det nå. Takk for du skal møte folk psykisk og fysisk. Du skal møte folk og løse opp i livssituasjoner, Jesus. Du ser om det er noen som sliter for å få endene til å møtes økonomisk, Jesus. Du rydder opp i det nå. Jesus, vi lytter til din stemme. Vi ser om det er noen som sliter med helsa, Jesus. Som har prøvd alt av medisiner. Og legen sier at, har sagt gang på gang, nei, vi må prøve noe nytt. Den forrige du fikk, den hjelper ikke. Nå kommer du, Jesus. At neste gang du kommer til doktoren, så trenger du ingen medisin. Du har han vært der, himmelske doktoren, og helbredet. Takk, Jesus. Du som synes det er lite og smått i menigheten din. Jeg vet ikke om vi orker lenger. Jesus har noe på gang. Takk er deg, Jesus. Priser deg, Jesus. Vær stille for meg, sier Herren. Tillate deg selv gang på gang å bare være stille innenfor mitt åsyn. Søk mitt åsyn.
Jeg bare opplever at Herren sier, vil du gi respons på det? Om å søke mitt åsyn. Og jeg opplever Herren sier at hans løfter gjelder i dag, om at når vi også roper til han, så vil han svare. Og han vil fortelle deg store og ufattelige ting som du ikke kjenner i dag. Men som Herren kjenner, og som Herren har kontroll på. Og Gud sa til gudsmannen, søk mitt åsyn. Og han ga respons og sa, ja, ditt åsyn vil jeg søke, Herre. Og Gud kommer og sier det igjen til oss. Søk mitt åsyn. Og tillate deg selv også ta stunder hvor du er helt stille for Gud. For det er også det er så mye støy rundt oss. Og vi lever i en verden av og en, i en ja, i dager med mye, mange ting som skjer. Jeg bare kjenner, og så når jeg sto her i, på slutten av lovprisning og tilbedelsen til Gud, at Herren ønsker at vi skal tillate oss selv å være stille overfor han. Og det er en kunst, mange ganger. Søk mitt åsyn. Men Gud, dette åsyn vil jeg søke. Og Herren skal stride for deg, og du skal være stille. Amen. Kanskje ikke sånt møte du hadde ventet av det, men jeg har ingen anelse hvordan møtet blir heller. Jeg sa jo det at Gud har lyst til å overta møtene. Av å ha dem sånn som han vil ha dem. Jesus. Jeg satt og pratet så vidt ved kjøkkenbordet i dag tidlig. Og så kom det, var det en setning som ble nevnt. Og det var ikke fra meg, men den satte seg fast. Og når i bønn og tilbedelsen og alt sammen, så hørte jeg denne setningen om igjen og om igjen og om igjen og om igjen til meg selv. Da. Og denne setningen, den tilhører jo egentlig noe helt annet, men for meg så ble det så, altså det var faktisk, altså det var Id som er møteleder her som sa han, og hun sa det at, det, hvor er det du står, hva er til hinder? Og den settingen, det står jo om den etiopiske hoffmannen som ikke hadde noe forhold til Jesus, han bare kjente, han hadde hørt om disse jødene om dette som hadde skjedd, og han leste skriftene, men han hadde ingen anelse, han bare leste, men han skjønte ikke hva han leste, han hadde ingen anelse for noe som helst, og så kommer bare plutselig en mann bort til vogna og sier, forstår du det du leser? Ja. Den her? Nei, ikke den, den her. Den? Takk, Jesus. Halleluja for proffe folk. Takk, Jesus. Så mens han sitter der i vogna og aner fred og ingen fare og bare leser Bibelen, altså det var jo ikke Bibel heller, det var jo skriftruller, ikke sant, så leser han.
Og så forstår han ikke det han leser, og så kommer denne mannen bort til ham, og så kommer han med et helt enkelt spørsmål. Og mange ganger så tror jeg kanskje at den hellige han kommer til oss noen ganger, eller kanskje mennesker, og sier at forstår du det du leser? Forstår du det du leser i det hele tatt? Jeg kan ærlig si mange ganger, jeg skjønner ikke hva jeg leser i det hele tatt. Jeg tenker, jeg leser, og så tenker jeg, Jesus, hva er det? Hva betyr det? Men heldigvis så sa Jesus et sted, forstår det ikke noe om du skal skjønne det siden. Så vi har et løfte på det også. Og dette her er jo denne hoffmannen. Han er jo ikke en jøde, han er en mann på vei fra et sted til et annet. Og han får et møte med en disippel. Et menneske utsendt av Gud. Et menneske han aldri har møtt før. Og så blir han frelst der i vogna. Han tar imot troen på Jesus. Og responsen hans er som så. Her er det vann, hva er til hinder? Og hvor mange er det ikke som sier det? Ja, men hva er til hinder da for at jeg kan få lov å komme og være sånn som jeg er? Hva er til hinder for at jeg kan få lov å ta imot den hellige ånd? Hva er til hinder for at jeg kan bli frelst? Hva er til hinder for at jeg kan bli døpt? Hva er egentlig til hinder? Og vi legger lista så høyt. Ja, du må være sånn og sånn, og du må ha riktig bekjennelse, og du må det, og du må det, og du må tro på ditt, og du må tro på datt, og du må ha på deg ditt, og du må ha på deg datt, og vi sier ja. Og de sier, hva var til hinder, sa du? Alle disse hindringene som vi skaper i våre egne liv og i andres liv. Når deres spørsmål er, ja, hva er til hinder? Og Philip som er der, disiplen, han sier, nei, det er ikke noe hinder. Hvis du tror med hele hjertet ditt, hvis du tror at Jesus er Guds sønn, hvis du tror, så finnes det ingen hindringer. Det finnes ikke en eneste hindring i det hele tatt. Om du har tatt imot Jesus Kristus som din Herre og Mester, så finnes det ingen begrensninger, ingen hindring for noe som helst. Og så kjente jeg her liksom bare, jeg er jo evig sulten på mer av Jesus. Jeg er evig sulten på, altså jeg klarer ikke å la være. Det er sånn, Solfrid, nå må du ha fått nok, det er bra nå. Nei! Jeg må se mer. Jeg må se at mennesker blir løst. Jeg kjenner mennesker som er i bånd og lenker av rus og alt mulig rart. Og jeg vil se den levende Gud bare berøres og lenker sprenges der og da. Ikke noen prosesser. Hva er til hinder for at disse lenkene skal sprenges da? Hva er til hinder? Ingenting, nei. Det er vi som skaper disse hindrene. Det er vi som gjør dette her så med alle disse nøklene. Det er vi som gjør det vanskelig. Jeg gjør det vanskelig. Og så begynner jeg å legge ut om hvorfor ting ikke skjer. Og jeg vet ikke alt. Jeg prøver å forklare og bortforklare et eller annet. Men det er jo ikke noe hinder. Dersom du tror, så skal du få se Guds herlighet, sa Jesus. Og der var det Lazarus som var død. Han hadde ikke mye tro. Han hadde ikke noe tro i det hele tatt, han. Han var død. Han hadde vært død i 4 dager. Langt over den tida. Som det er sunt å være død. Ja, det er farlig det. Han hadde ikke noe tro i det hele tatt. Men Jesus kom med et løfte, dersom du tror, skal du få se. Ingen hindring. Ingen hindring. Og så ga han noen beskjeder. Ta bort steinen. Ta bort alle hindringer. Ta det vekk. Få det vekk. Ta bort steinen. Ta bort alle hindringer i livet ditt. Og la Jesus få lov å rope deg ut i livet. Han ga beskjed, fjern alle disse linkledene og alt dette greiene som er på han. Få av han alt det der død greiene. Få av han alt det som har hengt på, alt det som representerer at det ikke er noe liv her, sånn. Få det av han.
Och så bara kallar han honom ut och det är bara jag tänker, åh, vad är det hinder? Varför skapar vi så mycket hindringar? Jag menar inte det fördömelse, jag är inte sån. Jag tänker jag bara jag känner i hjärtat mitt att Herre, vis oss vad som är till hinder. För att din härlighet ska få lov till ända starkare och stråla fram. Vis oss ved den helige ånd vad som är till hinder för att du ska få lov att sträcka ut din hand till tegn och under och mirakler. Att du igen ska rista oss så att vi inte klarar och begripa vad som sker, men vi bara ser vet att det är dig Jesus. Vad är till hinder? Och så tänkte jag, liksom, för jag är ju predikant, jag har ju liksom en jobb att göra, jag ska ju upp hit och jag tänker, kära Gud, hur ska jag komma med? För att när Guds kraft är så våldsam så orkar inte jag hålla igen. Tänker jag så, du måste ta dig samman, du kan inte låta helgen, inte nå, ro dig ner liksom. Men så är det sån, ja men... Jag vill ju att Gud ska röra för mig också. Jag vill ju det. Och igen så var det så på en måte när jag var där så kände jag bara en sån bölje som bara kom med Guds kraft. Och så kände jag bara, nej, jag säger inte nå. Och så bara, ja men var det hinder, Solfred? Ja men du vet, jag ska ju upp, jag må ju... Ja. Och så... Och jag tänkte, kära Jesus... Och igen så kom den här böljan igen och så bara tänkte jag, och så hörde jag bara, vart är hinder, Solfred? Här är det vann, här är det nok. Vart är hinder? Varför hindrar du mig? Och det är ju så att det blir nästan flaut att inrömma, för jag tänker, vi ska liksom prestera. Vi har ju vårt att göra. Vi har ju en uppgave. Vi har ju något vi må ta hand om. Någon må ju ta kollekten. Någon må ju vaska golvet. Någon må ju, ikke sant? Vi må ju få gjort det här. Det kan ju det vi självklart ska ting göras, men inemellan så tänker jag att Jesus han står där och ser det. Vad är det hinder? Varför inte nå? Varför ska du vänta till nästa härliga möte? Och varför inte nå? Varför inte begynnelsen av mötet? Och så tänker jag igen, så är det nog med detta här med att Gud ta väck alla dessa här skall och bör och må och ta icke rör, icke smak, icke all dessa tingene som bara lägger sig på och blir som steiner, så att Jesus må ropa ut, ta väck steinen. Vart det hinder för att du här och nå ska ta emot det som du önskar dig från Jesus? Det är bara du och den helige ande som vet. Kanske inte du vet det ända heller, men du måste spørre. Vad är det hinder för att Gud bara ska slå ner det där akkurat nå med en helbredelse? Och det är så, åh nej, så nå säger att jag lever i synd. Nej, det är inte det jag säger. Men det är nog med att spärringarna sitter här uppe i hodet. Mellom øra så sitter det en eller annen greie at noen kanskje har sagt til deg et eller annet, du må tro mer, du må be mer, du må lese mer, du må bli mer sånn og mer sånn, du er ikke bra nok, et eller annet, noe som har gjort at du selv har tenkt, ja, men jeg må gjøre det først, jeg er ikke god nok. Men det er en løgn. Vad är till hinder för att du akkurat i det sekunden jag står här och pratar utan att någon har tagit på dig kan ta emot det som Gud ger? Vad är till hinder? Skulle det vara något som är omöjligt för vår Gud? Han som delte Röda havet, hallo? Ett helt hav. Den Gud. Den enorme, massive Gud. Och jag tänker, kära Jesus, kan du inte bara ta över det? Alltså, gör ett land då, för att det här, jag känner, jag orkar inte ha alla dessa hindringarna. Som säger, ja men du bör, du må, du ska, du allt sånt där grejerna. Alltså,
Ja, jeg står nå her og jeg prøver å formidle et eller annet jeg har i hjertet, og jeg har ikke peiling hva jeg snakker om. Jeg bare tenker, hva til hinder? Når vi går over i ettermøte og alt dette her, så vil jeg at du skal tenke, Herre, hva til hinder? For at jeg, det fordi at jeg redd? Er jeg stolt? Er det frykt? Er det religion? Er det et eller annet som gjør at jeg selv stiller meg selv i veien for det du ønsker å gjøre, Jesus? Er det andre menneskers meninger? Hva det for noe med oss? For Gud Gud. Han har gitt meg flunkere av nytt kne. Har ikke bare reparert på det gamle, han har gitt meg et helt nytt et. Jeg hadde brekt ryggen, jeg hadde prolapser, jeg har en flunker av ny, nydelig rygg også. Det bare sånn, bortsett fra når jeg bærer på dette barnebarnet, for han tung. Han tung, altså. Da kjenner jeg at jeg mormor og ikke 17. Men det den Gud som har skapt deg og meg, skulle ikke han være i stand til å reparere deg her og nå? Han den levende Gud. Han så sann og så ekte. Skulle ikke han være i stand til å ta angsten din? Denne forferdelige angsten som bare kveler og knuser og dreper liv i et menneske. Som holder et menneske fanget i et grusomt fengsel. Skulle ikke vår Gud være i stand til å ta det og knuse det i et nytt? Jesus selv var i dødsangst i Getsemane. Jesus har opplevd dødsangst på det grusomste av det mest grusomme som eksisterer. Jesus han hadde opplevd så mye greier. Han ble steinet, slått alt og styret ordnet. De hadde styret menn hele veien. Og så kommer han til Getsemane, og så står det at så kom dødsangst over ham. Den var så voldsom, og den kom etter at en engel hadde vært og styrket ham. Hvis du leser det i sammenheng, så står det at en engel kom og styrket ham. Og så kom han i dødsangst. Da det ille, tenk om ikke engelen hadde vært der. Og det var så ille. Hvis du lurer på hvor det står den, så det i Lukas 22, faktisk. Du må vite hvor det står, så vi har Bibelen på det her, det viktig. Men Jesus, altså det kun Lukas som beskriver denne enorme dødskampen og viljeskampen som Jesus gikk igjennom. En så enorm, og han måtte kjempe den helt alene. Jesus han hadde jo vært fryktløs hele veien fram til da, og plutselig så erfarer han denne angsten som så grusom. Han erfarer det. Det det første lidelsen han tar på seg på vei til korset. Det din og min angst, vår frykt. Det det første han fokusert på. Det første, det kampen om viljen og overgivelsen. Og så kommer han i en dødsangst som så ekstrem at det står at svetten hans den ble som blodsdråper. Så voldsomt var denne angsten. Jeg vet ikke om du har vært så redd noen gang. Jeg tror ikke jeg har vært så redd, men jeg vet at folk som virkelig sliter med angst, de nære der, altså. Og du skal ikke kimse av det. Det en lidelse som så mange mennesker fanget av. Og vi har fått autoritet. Hva til hinder? Hva til hinder for at angst skal måtte gå i Jesu navn? Og det står, ja, vi kan jo lese det, så har vi gjort det, og kjære Jesus. Lukas 22. Vi trenger ikke å hoppe helt dit, da. Vi kan da ta sammenhengen, vi må lese det i sammenheng. Ja, vi starter i 39. Lukas kapittel 22, og fra vers 39. Der står det, og han gikk ut og dro til oljeberget, som han pleide, og disiplene fulgte med ham. Og da han kom til stedet, sa han til dem, be at dere ikke må komme i fristelse. Og han slet seg fra dem,
Kan du se det for deg? Jesus som alltid var sterk og alltid hadde gått i bønn, men han sleit seg fra dem. Omtrent så langt som et steinkast, og der falt han på kne og ba og sa, «Far, om du vil, så la dette begeret gå meg forbi, men la ikke min vilje skje, bare din.» Da viste en engel fra himmelen seg for ham og styrket ham. Og så kommer det, «Og han kom i dødsangst og ba enda mer inntrengende.» Og svetten hans ble som blodstråper som falt ned på jorda. Så sto han opp fra bønnen og kom til disiplene sine, og han fant dem sovende av bedrøvelse, faktisk. De var ikke bare lei, de var lei seg. Bedrøvelse. Og så videre så du hele runden her som at han da, men det her med at Jesus, han har blitt ført inn i så ekstreme ting som at han har smakt angst. Han vet, det noen som vet hva du går igjennom hvis du har angst, så det Jesus. Han vet det, og han den eneste som vet veien ut. Og hvis du kjenner din Bibel, så vet du fra det øyeblikket hvor han totalt overgav viljen sin til Gud. Og sa, ikke min vilje, men din. I det øyeblikket han ga seg 100%. Og dette begret, det var liksom ikke bare et glass vann. Dette var vredesbegret til Gud. Det var all straff. Alt dette her skulle Jesus ta på seg. Han visste hva som kom. Han visste alt sammen. Og han var villig til å drikke det. Han visste hva som skulle skje med ham. Han visste der og da at han skulle bli piska, han skulle bli slått, han skulle bli lemlestet, han skulle bli spyttet på, han skulle oppleve de grusomste av de grusomste nedverdigelser. Og at han skulle, altså det står faktisk det, at han så ikke ut som et menneske. Det var så grusomt det de gjorde med Jesus, og han visste det i forkant, der han kjempet i Getsemane. Så visste han at de kom til å piske ham til det ikke var mer kjøtt igjen omtrent på ryggen hans. Og vet du, ja, det stygt. Men vi skal ikke gjøre som de som sto ved korset og bare snudde seg bort. Vi skal se på det, og vi skal se at hvert eneste piskeslag det var for oss. Han betalte den høyeste prisen for at du og jeg skulle gå fri. Hva til hinder? Jesus har gjort det ferdig. Men det som i denne kampen, og det bare så utrolig, denne dødsangsten som han hadde, som var så ekstrem, så skjer det et skifte. Etter det punktet, så Jesus helt rolig. Han viser ingen frykt, ingen tvil, ingen fortvilelse, ikke noe som helst. Han tar alt sammen på seg uten å fortrekke en mine. Han har Guds fred fordi han har overgitt seg selv. Totalt i Guds hender. Totalt i Guds hender så fikk han freden. Og dødsangsten var bare en historie. Han tok det. Han tok det der og da. Og når han har tatt det, hvorfor bærer vi det? Du kan få lov å gi det til Jesus. Og si, Jesus, jeg orker ikke å bære dette her mer. Jeg orker ikke lenger å bære sykdommen, smerten, tvilen, angsten, hva noe det for noe. Jeg orker ikke mer. Jesus, hva til hinder for at jeg kan få lov til å legge det fra meg hos deg og aldri hente det igjen? Og si, Jesus, det ingen hindring. Om du tror av hele ditt hjerte, så skal du få se. Om du bare tror, og der kommer det igjen. Ja, var det jeg visste, det var det hake. Jeg må tro. Nei. Jeg må tro. Oi, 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 oi. Men han sa ikke at du skal tro på din egen bønn. Han sa ikke at du skal tro på dine fine lovsanger. Han sa ikke at du skulle tro på din egen tro en gang. Så tro på meg. Tro på meg. Du skal bare tro på Jesus.
Vi har gjort det så vanskelig. Vi må liksom klatre opp denne stigen med tro. Og liksom vi har så mye tro, eller så mye tro, så lite tro. Så, ikke sant? Jeg snakket med en dame, hun ringte meg og sa, Solfi, kan du være så snill og be for meg? Og så ba jeg. Og så opplevde jeg noen greier. For jeg, altså, hun sa det at Guds kraft var der. Og så, men hun sier, ja, men du skjønner, jeg har ikke tro. Jeg har ikke tro. Og så tenkte jeg, kjære Jesus, hva sier jeg nå? Ta min da, sa jeg. Bruk min tro. Om du ikke har, altså du, det er bare løgn at du ikke har, at alle har som et sendepsel. Men likevel, hvis du ikke føler at du har tro, så bruk min tro da. Eller enda bedre, bruk troa til Jesus. Hva er til hinder? Og jeg kjente det når jeg satt der, kjente jeg disse bølgene, ikke sant? Og jeg hadde bare lyst til å bare overgi meg og bare drukne i Gud og bare glemme hele møtet og alt sammen. For det er liksom, når han kommer, så kommer han, og det er sånn. Du har liksom ikke lyst til noe annet når Jesus kommer. Det er bare det du har lyst til, og tenker, ja, kjære venner, jeg skal jo reise meg og alt. Ja. Og igjen så kjente jeg liksom den her, at jeg hadde så lyst til å bare overgi meg så totalt og hørte, hva er til hinder, Solfrid? Kan du ikke bare drukne? Hva er det vi er så redde for? Jeg skulle sikkert ha en lang utlegning om skriften og alt dette greiene her, men jeg må bare ta det som er i hjertet mitt. Og, vi er så... Jeg husker når jeg var nyfrelst, så lærte jeg et nytt ord. Man lærer veldig mye nye ord når man blir frelst. De ligner ikke de som er på gata. Du må for eksempel, altså, vær da bare riktig frimodig, søster. Og jeg tenkte, ja, det ordet har jeg ikke hørt før. Ja, vær frimodig. Ja, jo da, jeg forsøkte det å være frimodig, jeg, og sånt, men jeg skjønte ikke helt hva det var da. Før jeg etter hvert skjønte at liksom, du må henge sammen med å være både fri og modig. Det kan vi klare. Ja. Så etter hvert så skjønte jeg jo det da. Men så hadde du liksom dette her, du hadde ord som åndskamp. Og jeg tenkte det var spesielt, for jeg hadde bare hørt om å være åndsvak. Du må lære mye. Men da hadde man plutselig også da det å kjempe med at man hadde åndskamp også da. Jeg måtte lære så mye rart. Vi har så merkelig språk. Det er helt merkelig. Men i hvert fall, så var det noe med dette her med at åpne hjertedøra di, Solfrid. Har du hørt det? Du må åpne hjertedøren din. Og jeg tenkte, ok, hvor er døra? Ja, men det er bare å åpne hjertet ditt. Lukk opp din hjertedør, ikke sant? Du har hele den her. Og så, ja, men si meg hvor døra er den da. Ikke sant? Og så sier folk, ja, men altså, det er jo Jesus som er døra. Ja, men hvordan skal jeg greie å åpne? Hvordan, altså, hva er til hinder? Jeg finner jo ikke døra. Det er jo noe med dette her med at vi har disse her tingene, at vi leiter og famler rundt i blinde og har et eller annet uttrykk for alt det vi egentlig ønsker oss, så vi ikke skjønner hvordan vi skal ha. Og så sier man jo ikke nok med det, vet du, at når de endelig har greid å få forklart deg at du skal finne denne her døra, så viser det, og Jesus han står for døren og banker, du ser jo det, han står jo for døren og banker. Det er jo her, har du filmen der? Om noen hører min røst. Han står og banker. Og banker og banker og banker på. Hører du han? Ja? Nei, om noen står. Nei, om noen hører min røst. Og åpner døra. Ikke bare hører, men faktisk åpner døra. Så skal han komme inn. Og så skal han holde måltid med oss. Og du vet at det er jo han som er selve måltidet.
Han er jo hele måltidet. Han er et festmåltid. Ja, det er helt nydelig. Han har dekket et bord i himlen, og de får lov å spise bare av han alt som er. Det er helt nydelig. Han har dekket bordet rett foran fiendens øyne. Men er det noe døra da? Lokk opp døra. Ja. Og så er du nyfrøst da. Hva er til hinder? Ok, nå har vi det altså først, så skal jeg da være frimodig. Og så skal jeg da åpne hjertedøra, som jeg da ikke finner. Og så i tillegg så står Jesus på utsida, da blir jeg jo helt fortvilet, for jeg vil jo gjerne ha han inn. Og så får jeg også beskjed om at du skjønner det, at han har ikke noe håndtak. Det er på innsida. Så da skal jeg lete etter både dør og håndtak. Ja, det er ganske voldsomt, ja, når ikke du ser dette her. Vi gjør det jo så vanskelig. Hva er til hinder? Ja, sant? Og så skal du da slippe Jesus inn. Ok, hvor er håndtaket? Jeg finner ikke håndtaket. Men du skjønner det, at den Jesus som jeg kjenner, og som du kjenner, plutselig sto han i rommet midt iblant dem. Gikk han gjennom døra? Den oppstandne Kristus trenger ikke noe som helst annet enn en invitasjon. Et ønske. Han trenger ikke dør eller håndtak eller noe som helst. Han trenger bare at du sier ja, Jesus. Vær så god. Kom inn. Hva er til hinder? Hva er til hinder for at du skal bli frelst? Hva er til hinder for at de rundt deg skal bli frelst? Hva er til hinder for at du i ettermøte sier at, vet du hva, Gud, bare ta alt. Jeg bryr meg ikke noe om jeg ikke kommer ut herfra på de neste 30 døgn. Vi bare vasker rundt deg, det er helt i orden. Jeg havna under et fotballmål, ja. Og de vasket rundt meg, og de fjernet jo deler av gulvet til og med. Jeg lå jo der fortsatt, jeg. Til slutt da, så fikk de noe klart å karre meg vekk, da, så ellers hadde jeg ligget på det gulvet enda. Vi har så mye greier, at vi skal liksom alltid noe, vi skal rekke noe, vi skal gjøre noe, det er noe vi har våre oppgaver, og ja, vi skal gjøre våre oppgaver, men hele tiden så er det bare denne ene setningen som jeg hører hele tiden mens jeg står her oppe, og jeg bare kaster ut det, hva er til hinder? Hva er til hinder for at du tar imot det du ønsker deg fra Jesus? Hva er til hinder? Og hvis du finner noe som er til hinder, så ta det vekk da. Ta det vekk. Er du vantro? Er det frykt? Er det stolthet? Har du gjort et eller annet som du tror er forferdelig gærent? Ja vel, Jesus han sier, kom til meg. Alle dere som strever, vær tunge byrder. Og jeg vil gi dere hvile. Gi meg problemene dine. Gi det til han, alt sammen. Lem det fra deg. Vær til hinder til at du skal bli fylt med den hellige ånd i kveld. Vær til hinder for at din helbredelse skal ha denne datoen som sin overskrift. Jeg har liksom ikke noe mer intelligent å spørre deg om eller si. Jeg bare kjenner det så veldig er det at jeg bare fjern alle hindringer. Kast alle masker. Alle skal, må, bør. Alt dette greiene. Det er sånn, jeg skal jo oppføre meg på en viss måte. Jeg er jo såkalt predikant. Det er jo det de kaller meg. Jeg vet ikke hva jeg er engang. Jeg bare prater. Jeg er innsatt som evangelist utifra pinse... Hva heter det for noe? Hva heter menigheten min? Den heter Philadelphia kirken i Holmestrand, heter den. Ja. Det er pinsemenighet. Herlig menighet, absolutt. Men du vet at det... Og jeg har disse titlene, og jeg tenker, ja, men jeg vet ikke om jeg er evangelist engang, jeg bare prater om Jesus. Jeg trenger ikke å ha noen titel.
Hva skal vi med alle disse titlene? Det er jo gaven som åpner døra. Og det er begrenser også. Veldig. Er du evangelist, så kan du jamme deg døke opp, så du kan jo ikke få lov å være noe annet da. Du får jo ikke lov å være møtevert. Nei, det får du ikke lov til. Nei. Og som evangelist så kan du egentlig ikke være vaskekjæringa i menigheten heller. I hvert fall ikke hvis det er en stor menighet. Jeg fikk lov å koste gulvet her. Her er det frihet. Total frihet. Ja. Men alle disse titlene, alle disse maskene, alt dette her som vi har lagt oss til, ja, vi må jo være sånn, alle forventer det, at jeg skal være sånn, jeg skal være slik. Gud vil ikke ha det sånn, altså, hva er til hinder for at du bare slår ut i full blomst? For å komme inn i Guds rike skal du bli som et lite barn. Tar du utfordringen? Jeg ønsker ikke at du skal drive av grave nå og tenke det som at det sånn liksom, åh, hva slags er, hva er det for noe? Bare kast kappa. Kast maskene. Bare vær som små barn. Kom bare løpende til Jesus og bare vær. Ikke bry deg om naboen eller sånne type ting. Ikke bry deg om de som eventuelt ber for deg heller. Glem dem. Jeg hadde en, han trøkte på hodet mitt og holdt på å knuse brillene mine. Det var helt forferdelig. Men jeg møtte Jesus for det. Det gikk bra det også. Ja, brillene er fortsatt litt skjeve, men det går fint. Ja, altså, det er ikke alle som er like viselige. Det er ikke alle som er like flinke, men har blikket ditt festet på Jesus. Hva er til hinder for at du fester blikket ditt på han, som er troens opphavsmann og fullender? Hva er til hinder for at du i kveld skal få oppleve den levende Guds berøring? Eneste som kan stoppe det, det er du. Jeg som kan stoppe det i mitt liv, det er meg, for vi har fri vilje. Jeg kan ikke stoppe noe i ditt liv, men det kan du. Ja. Kan du ikke bare slappe av litt? Hvile i Guds nåde. Bade. Plaske. Svømme. Jeg vet, lederen i menigheten her elsker å plaske og svømme. Han bare gir litt vann, så er det som en badeand. Helt. Jeg er bare nydelig, nydelig, nydelig med sånne gale mennesker som vet å kose seg. Kan du ikke bare hoppe ut i Guds herlige frelsesvann og så bare være til hinder? Hvilken hindringer har du i livet ditt? Jeg håper du ikke har noen. I hvert fall ikke etter i kveld. Så skal vi be for og med hverandre. Vi skal be om at Gud skal bare gjøre akkurat hva han har lyst til. Og så skal du bare fjerne steinene. Skal du bare la han få lov å gjøre akkurat hva han har lyst til. Og så kan du hive klokka. Og hive alt annet opp for den saks skyld. Det gjør ingenting. Vær til hinder for at du skal ha et møte med den levende Gud akkurat i dag, i kveld. Denne datum. I dag. Det er bare du som står i veien. Ja da, jeg ser deg, Lasse. Ja da, jeg ser deg. Jeg er som en sånn skoleelev. Utfordringen er gått ut, og nå jeg kan ikke gjøre noe annet enn å bare, nå har jeg gitt deg det som han har lagt på hjertet mitt. Det er lørdagskveld. Ta deg litt godteri, ja. Jesu navn. Lasse brenner med noe som han har lyst til å si, så han skal få lov til det. Han har min fulle tillit, så da regner jeg med det er veldig bra det som kommer ut. Ja. Takk, Jesus. Tror du må komme hit, ja, Lasse, så folk hører deg. Jeg vet det. Bruk mikrofonen, skal jeg prøve å holde meg unna. Jeg vil først og fremst si en ting. Og vi gjenforteller bare det hos Solfrid sier. Hva er til hinder?
Vi sto her i bønn i stad. Jeg må bare si det at jeg klarte å si noen få ord. Jeg vet, jeg husker ikke hva jeg sa, men jeg bare preste rett i magen. Mm. Så om Jesus, og han sa, jeg er her i dag. Mm. Kall på meg, jeg er her i dag. Og igjen, som Solfrid sier, hva er til hinder? Mm. Jesus som elsker deg over hele ditt hjerte. Mm. I dag er han å finne. Mm. I går og i dag og den evige tids av verden samme. Mm. Men også så sier han og understreker det igjen. I dag er jeg å finne. Hva er til hinder for å komme til meg? Mm. Tack Jesus. Nu är det upp till dig. Rätt och slett, jag vet inte vad som är vanligt för dig, vad som är god kutym för dig, men kan du kasta den ut av vinduet akkurat ikväll? Och så bara respons till Jesus. Gi respons. Gi en respons på en sånn måte at du velger å la noen be for deg. At du ber for noen. Og kjæresten min reiste seg og satt seg igjen, så nå er jeg litt usikker på hvert. Har du noe til noe å tilføye? Du venter på meg, ja. Ok. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hvis ikke du har fått det med deg, så er altså, det er min herlige ektemann som er på hjørnet der. Full av ånd, full av Guds kraft. Men vi er flere som kommer til å be. Så nå, jeg skal ikke si noe mer. Nå har du fått invitasjon. Nå er det opp til deg. I Jesu Kristi navn, vær til hinder. Amen. Reis deg det minste da. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hvis du vil ha forbønn, så skolen er litt hard. Jag tror det är mycket.